tenker jeg at vi begynner. Og velkommen til dere som har kommet hit og trosset det fine været. Jeg har også hørt at det er noe ski-VM på TV. I dag så er det Halvor Moxnes som er hovedpersonen. Han har i mange år vært professor ved det teologiske fakultet ved Universitetet i Oslo. Er ekspert på Det nye testamentet og også en veldig kjent Jesusforsker. Har også skrevet en bok med titlen Historien om Jesus. Men i dag så er han her i forbindelse med en helt ny bokutgivelse. Den heter Den svarte kong Balthasar. Gratulerer med boka, Halvor. Det er en veldig, veldig lesverdig og ikke minst utrolig vakker bok med mange fine illustrasjoner. Boka tar utgangspunkt i hvilken rolle de tre vise mennene, eller etter hvert de tre kongene, har hatt innen den kristne kirkes historie, i kunsthistorien, men også i en politisk historie der de ofte har blitt brukt til å symbolisere maktrelasjoner og maktforhold i et samfunn. Men boka tar også for seg relasjonen mellom svarte og hvite mennesker, og hvordan den relasjonen er lesbar i fremstillingene av en av disse kongene, nemlig den svarte kongen. Og dermed handler den også om en vestlig fantasi om svarte mennesker, en konstruksjon av afrikaneren. Og det er derfor den boka er relevant for et søndagsforedrag her på HL-senteret, fordi rasisme er et av de temaene vi jobber med her. Og det er også den delen av boka vi kommer til å samtale om, Halvor og jeg, etter hvert. Men før vi snakker nærmere om hva en bok som begynner i gamle, gamle dager har med dagens debatter om rasisme å gjøre, så skal Halvor gi en presentasjon og en bakgrunn for boka og bokas innhold. Så vær så god, Halvor. Du gjør det, så fortsetter vi her etterpå. Ja, tusen takk. Skal vi se, må jeg bare begynne å trykke litt riktig da, tenker jeg. Hallo. Skal vi se. Sånn kanskje? Nei. Sånn, der kom boken frem. Men det avgjørende ved det jeg tar opp er jo at De hellige tre konger er et ikon, et kjent ikon, som da også symboliserer, skal vi si, forståelsen av verden. Og at de representerer det universelle ved kristendommen. Og det som denne boka tar opp er hva skjer når dette religiøse symbolet havner liksom i en kryssild om rasisme, kolonihistorie og slavehandel. Jeg vil tippe at de aller fleste av oss har et kjennskap til en julekrybbe og et forhold til en julekrybbe. Og at det er noe som vi har positive holdninger til. Jeg husker jeg opplevde det første gang da jeg var 16-17 år i en katolsk kirke i Oslo. For protestantiske kirker hadde jo på det tidspunkt ikke julekrybbe. Vi hadde juletre, men julekrybbe var katolsk. Og, men så er det jo blitt et skal vi si, universelt symbol, uavhengig av hva slags kirketype man tilhører. Og her tror vi at vi ser et bilde av jule... Skal vi se? Jeg må bare sjekke blodsukkeret litt, beklager. Men det vi ser er jo da Lukas' fortelling om Jesus født i Betlehem, hyrdene på marken og englene. Mens de andre figurene,
de viser utviklingen av en tradisjon. For dette er Matteus evangeliet som forteller om, da de vise menn fra Østen, men som etter hvert utviklet seg til å bli en tradisjon om tre konger som kom fra ulike verdensdeler. Dette viser noe om hvordan religiøse tradisjoner kan, utvikle seg, fordi at det skal dekke ulike behov. For de tre vise menn fra Østen, de var på en måte utenfor Romerriket noen fjerne figurer, mens de tre kongene avspeiler da de ulike verdensdelene og dermed hele, universet. Og derfor så har veldig mange et positivt bilde av disse tre kongene. Og hva er det da som skjer når inn i dette bildet plutselig dukker opp en figur som ser slik ut? Og det var det som, skjedde da i Ulm i Tyskland, i katedralen der, hvor de hadde altså da en 100 år gammel julekrybbe. Men da Black Lives Matter-bevegelsen kom til Tyskland, så menighetsrådet at dette er jo en karikatur. Dette er jo ikke noe vi kan være bekjent av å stille opp. Hvordan kan svarte mennesker speile seg i dette? De kan jo ikke finne noe å identifisere seg med. Dette er jo alle stereotypiene, karikaturene av, svarte mennesker. Og, dermed så bestemte de altså å, ta den vekk fra julekrybben. Dette er kirken i, Ulm, som er verdens høyeste kirkespir, slik at den er en kjent kirke, og derfor ble dette med at man skulle ta bort de hellige tre konger fra julekrybben, vakte enorm oppsikt og diskusjon. Og de fleste av reaksjonene var jo negative, som mente at her hadde menighetsrådet dels fjernet Bibelen, og i hvert fall så hadde de fjernet den julekrybben som folk flest identifiserte seg med, og, som også ble liksom uttrykk for deres tyske identitet. Og det var truende, slik at her kom også da den ultrahøyre partiet Alternativ for Deutschland inn, og anklaget da faktisk menighetsrådet for å drive med rasisme. Og noe av det som var vanskelig for menighetsrådet, jeg var der i forrige uke og snakket med sognepresten, det var at de hadde fått veldig liten støtte fra kirken, fra ledelsen, som var opptatt av at den svarte kongen representerte det universelle, og derfor måtte han være til stede, mens de ikke var villige til å ta inn over seg det som altså da menighetsrådet hadde lagt vekt på. Dette oppfordret til rasisme, og, det de var mest opptatt av var da, skal vi si, den lokale hverdagsrasismen i byen. Og at det derfor var viktig å markere at dette kunne man ikke akseptere. Men det var kirkene og ledelsen ikke noe særlig opptatt av å, engasjere seg i. Så, hvordan ble nå da disse vise menn fra Østen, hvordan utviklet tradisjonen seg til å bli konger fra de tre verdensdelene? Dette er altså da Ptolemeus kart, eller hans beskrivelse av verden i annet århundre. Og det var jo den forståelsen av verden som, folk hadde til middelalderen var ferdig, og, man begynte med, geografiske undersøkelser. Slik at dette var de tre verdensdelene,
Europa, Asia og Afrika. Og Afrika, ser vi, gikk ikke stort lenger ned enn til Etiopia. Resten var ukjent. Men dette var den, det verdensbildet som, som de hadde. Og hvor da disse tre kongene skulle finne sin, sin plass. Denne mosaikken fra Ravenna på 500-tallet er veldig interessant. Den viser da at disse tre er jo forskjellige generasjoner, slik at det er den gamle, det er den voksne, og det er den unge. Og det uttrykker jo også da det universelle, at alle menneskeslekter er omfattet av, av disse. Og så begynner de også å få navn. Man lurer på om, om navnene er satt til noe senere, men det var sånn i tidlig middelalder at de navnene som utfolk ble satt, særlig i den vestlige kristendom, det var da Kaspar, Melchior og Balthasar. Og så vekslet det liksom, det var ikke noen fast tradisjon på hvem som var hvem av disse, slik at det kunne veksle. Ravenna på 500-tallet, det var jo hovedstad i det østromerske riket, med keiser Justinian og hans dronning, eller keiserinne Theodosia. Denne mosaikken er del av en større prosesjon som ble feiret 6. januar, som er hellig tre kongers dag. Og så ser man på andre mosaikker, hvor Justinian og Theodosia, de fremtrer som prester. Theodosia, hun har en kjortel med bilder av de hellige tre konger på, slik at de går inn i en liturgisk funksjon. Og det er det som er uttrykk for den, den bysantinske kristendom, etter hvert av den ortodokse kirke, nemlig med at fyrsten smelter sammen med biskopen. Det er det man kaller cesareopapisme, altså at det er ikke noen kritikk fra kirken av staten, av keiseren. Og det er jo den samme modellen vi nå ser i Russland, med Putin og Kirill. Den symbiosen der av kirke og stat er noe som er karakteristisk for den østromerske og etter hvert av den ortodokse østlige kristendom. Mens den vestlige kristendom, det som er den domene for den katolske kirke, de har jo hatt delvis konflikter mellom pave og keiser, men altså også hvor da keiserne var opptatt av å få anerkjennelse av kirken. Og en av de måtene det skjedde på var med overflyttingen av relikviene av de tre hellige konger fra Milano til Köln. Det er et slags politisk sjakktrekk av keiseren for å få disse berømte relikviene dit. Og nå er vi omtrent på samme tid, den overflyttingen til Köln, som opprettelsen av erkebispesetet i Nidaros og Olav den hellige skrin, slik at på samme måte som Olavs skrin står på høyalteret i Nidarosdomen og representerte, skal vi si, både altså, at kirken dominerte og kongene tok sitt land i len av Olav den hellige, så var da dette relikvieskrinet her i Köln, når de romerske keiserne var kronet, tysk-romerske keiserne var kronet i Aachen. Det første de gjorde var å dra opp til Köln og tilbe foran dette skrinet. Slik at her ser vi da den politiske funksjonen av dette.
Men så, hvordan gikk det til at en av disse kongene ble svarte? Fordi man har riktig nok i litterære tekster en beskrivelse av at den ene kongen var mørk, om det var skjegget eller om det var huden, det var litt uklart. Men i hvert fall så skjer dette først på, i kunsten, først på 1400-tallet. Den mest betydelige maleren som laget liksom en modell for disse fremstillingene av kongenes tilbedelse, var van der Weyden. Og når jeg skriver at han moderniserte dette tema, så er det da for at Jomfru Maria er ikke lenger himmeldronningen, men hun er på en måte en vakker kvinne i en velstående miljø, og hvor kongene ikke er kledd som østlige potentater, men bruker, skal vi si, fyrstedrakter, eller overklassedrakter fra 1400-tallet i Europa. Og så er det noen mørke skikkelser i bakgrunnen, en med turban, og aller bakerst en antagelig en afrikaner. Dette ble modellen for veldig mange altertavler i Nord-Europa på den tiden. Og en av hans disipler var Memling, som også var nederlender. Og vi ser at dette er jo nesten som en blåkopi av det første bildet til van der Weyden. Men det som er kommet inn er altså da en svart ung konge. Og hvor kom han fra? Og det er altså da karakteristisk at dette skjedde samtidig som portugiserne begynte med slavehandel. Portugisiske skip seilte sørover på av Vest-Afrika og brakte negerslaver med seg til Europa. Og dette som paven godkjente på 1450-tallet, at han kunne ta slaver, det betød en forandring i forhold til det slaveri som fantes tidligere. For det var jo stort sett ved krig, så de som tapte og som ble da tatt til fange og gjort til slaver, det var jo mennesker av samme type, slik at det var ikke noen raseforskjeller. Men her kommer altså da, for første gang, så blir det da svarte afrikanere som blir gjort til slaver, og dermed så får vi også begynnelsen til en skalering av mennesker fra hvite europeere til svarte afrikanere. Og det avspiller seg kanskje i dette bildet av Andrea Mantegna, slutten av 1400-tallet, som var hoffmaler i Mantova, Italia, og hvor det da var slaver ved hoffet. Og denne svarte kongen, helt til høyre i bildet, der er det særlig afroamerikanske forskere som har sett på at her er det en del stereotypier som er karakteristisk for hvordan afrikanere ble fremstilt. Albrecht Dürer tegnet seg selv inn som selvportrett og står der i midten og ser ned på denne unge svarte kongen, som er en vakker ung mann. Og det er jo diskutert da om Dürer var, skal vi si, tiltrukket av menn. Men det er jo også da en maktrelasjon som ligger i dette blikket. Og Rubens er et eksempel på at antagelig så har man brukt slaver som modeller, som da kommer igjen i fremstillinger av kongenes tilbedelse. Og disse bildene her har forskjellige navn, avhengig av om du er i Europa eller Amerika. Fire studier og hodet til en neger, det er kunstsamlingen i Brussel, som uhemmet sier neger, mens i afrikansk
amerikanske museer, så ser man fire studier av et mannshode. Altså, slik at dette har, griper inn også hvordan vi i ulike kulturer beskriver dette. Men så, hvorfor ble denne svarte kongen da en karikatur slik som han var i denne julekrybben? Og her ser vi jo at også de andre figurene er jo karikerte, men ikke på samme måte som den svarte. Men det avspeiler at dette var en periode med ekspresjonisme i kunsten. Scheible, som laget denne julekrybben, er omtrent samtidig med Munch. Og vi ser også Munch laget jo, skal vi si, karikerte fremstillinger for å få fram, skal vi si, følelser, emosjoner. Slik at det er et av linjene som peker fram mot hvordan denne kongen ble slik. Men samtidig så er det også noe med datidens, skal vi si, interesse for det eksotiske, og særlig på de store verdensutstillinger, hvordan man da stilte ut, ikke bare dyr, men også folk fra ulike land. Og det var ikke bare fra Afrika, det var også samer. Slik at dette var dette het folkeshow, det er jo sånt som dyreskue, det er det samme ordet som vi med skue. Og samtidig som dette skjedde i Tyskland, så skjedde det jo også i Norge. Jubileumsutstillingen på Frogner i 2014, Kongolandsbyen, som altså da på et tidspunkt da Norge hadde 2 millioner innbyggere, var det 1,2 millioner som besøkte Kongolandsbyen. Og en av dem som da så en Sirkus Hagenbeck, som var fra Hamburg, som var en av de viktigste europeiske firmaene som drev med denne type dyre- og folkefremvisninger. Der traff Munch en modell, Abdul Karim, som han da brukte i flere av sine malerier. En annen kilde til karikaturer var jo reklamen. Og her ser man jo virkelig hvordan da den svarte kelneren er bare 2/3 av den hvite dandyen som blir servert her. Og det fantes mange eksempler på det vi kaller hverdagsrasisme, og som da vises i den utstillingen som Alexa har kuratert her. Og jeg så altså denne utstillingen i Ulm om den julekrybben, og hvor de også hadde satt den i sammenheng med ulike objekter, for eksempel såpe som skulle vaske hvitere med svarte mennesker på, og alt som var forbundet med Afrika i reklamen. Og den siste, skal vi si, historiske bakgrunnen for denne fremstillingen av den rasistiske kongen, det er jo kolonialisme og rasisme. Fordi rundt 1900 så hadde jo Tyskland kolonier, Sørvest-Afrika, det som nå heter Namibia, og hvor de gjennomførte et av de store folkemordene, drepte 75 000 mennesker ved å drive dem ut i ørkenen og hindre dem i å få mat og drikke. Og de ble jo da selvfølgelig i tysk reportasje fremstilt som, skal vi si, demoniske svarte. Og dette monumentet ble laget før, men
det ble satt opp i 1955. 50 år efter dette massakren, så ble det satt opp som en æresbevisning for en av de generalene. Og vi ser jo her da typisk hvordan et sånt kolonikrigmonument var, med den tappre generalen i midten. Og så har de da hjelpetropper fra de innfødte og til siden, og så nederst så sitter det en bærer. Slik at her ser vi jo kolonisystemet og rasismen satt i system. Så og da slutter jeg med spørsmålet, hva med Norge og en sånn norsklaget fin julekrybbe, hva gjør vi med den? Da tror jeg at jeg er klar til å høre på hva Alexa tenker om dette. Skal vi flytte? Tusen takk, Halvor. Det var en fin og interessant gjennomgang. Vi kommer til å snakke mest om den delen som har med julekrybben i Olm å gjøre og samtidens debatter. Men jeg har lyst til å begynne historisk allikevel. Og det er at kongen ble svart i kunsten på 1400-tallet i takt med slavehandelen, at slavene ble svarte. Men han er jo en konge i kunsten. Der forsvant mikrofonlyden. Det var en fordel, ja. Takk for den. Ok, jeg snakker kanskje høyt nok. Ja, da trer også det svarte mennesket inn i den religiøse kunsten, eller kunsthistorien, den kunsten generelt. Men han er jo konge. Han er jo ikke en tjener eller en svart. Og det er jo en opphøyd posisjon, ja. Så hvordan henger det sammen? Det er litt sånn forskjell hvem som ser, fordi at, skal vi si, europeiske og nordamerikanske hvite kunsthistorikere, de fremstiller det entydig som at han er konge. Mm-hmm. Mens da afroamerikanske kunsthistorikere, for eksempel, de ser på det ambivalente i dette. For eksempel da denne Mantegnas svarte med turban leopardskinn og et halssmykke og også de store røde munnen, at det avspeiler en sånn svart, en stereotypi av et svart menneske. Og også en av de andre som jeg ikke viste her, som er veldig elegant, i en hvit stor kappe. Men på kappen så er det broderier som fremstiller for eksempel begjær, seksualitet, slik at det blir en sånn kontrast i selve bildet. Hadde du ikke også en beskrivelse av en liten sånn kattunge, eller et kattehode, ja, som stikker, ja, ut? Som... Ja, som kommer ut av et ærme, liksom. Ja. Og det er et veldig negativt bilde, slik at det er på en måte noe med synden og det gale som kommer fram. Og sånn er det jo ikke på de hvite kongene. Nei. Slik at det er tydelig at her... er det liksom en spenning mellom, ja, han er konge, men samtidig er han svart, og det er negativt. Mm. Fordi at man hadde jo denne tradisjonen, altså i antikken så snakket man jo ikke om raser slik som vi gjør, for der snakket man jo mer om jøder og grekere, eller grekere og barbarer, ikke sant? Men etiopier og egyptier, de var svarte, og det var en negativ karakteristikk av dem. Mm. Så hvithet er det lyse, det gode, og svarthet. Ja. Ja. Så der ligger den ambivalensen. Men jeg har lyst til å... jeg blir litt til i sånn 14, 15, 16-tallet. Og det er at
Hvis vi tenker på rasisme, da, så er en veldig sånn grunnleggende idé er at det er en sammenheng mellom det ytre og det indre. At hvis du har mørk hudfarge, så er du primitiv og mørk innvandrer. Er du hvit, så er du opplyst og ren, også inni deg. Men på den tiden da, hvor en svart konge kunne være så nær Jesusbarnet, for å si det sånn, så var det også en mulighet for at en svart mann kunne bli nesten en hvit mann ved å la seg døpe, ved å bli kristen. Ja. Ja, og så, jeg skal bare inn på noe der, fordi at jeg har lyst til å referere til kulturhistoriker Anne Eriksen, som har skrevet en veldig interessant analyse av en svart mann som var hustjener i Norge, men som endte opp som postmester i Kragerø. Og, hun og dette var på 1700-tallet. Og så skriver hun at det kunne ikke ha skjedd 100 år senere. Fordi med raselæren og med at man begynner å gruppere mennesker inn i ulike befolkningsgrupper av ulik verdi, så blir det gjort til noe helt naturgitt ved deg som menneske. Og da blir plutselig konvertering eller renselse gjennom kristendommen ikke mulig. Men, så det ble litt lang tirade fra meg, men jeg hadde lyst til å komme inn på det, fordi du skriver en del om det i boka di, om det universelle kristne menneskesyn. Ja, du, ja. Og det var jo da noe av det som skjedde også i tidlig kristentid, at ved å omvende seg, så kunne svarte bli hvite. Slik at det er en kirkelærer på 400-tallet, Jeronimus, som omskriver et referat til det gamle testamentet om at vi var etiopiere, vi var svarte som etiopiere, men vi kunne bli hvite ved omvendelse. Slik at det var jo da noe av det avgjørende her, at det svarte ble opphevet på en måte når de ble kristne. Og det hadde nok, og det slo nok da ut i forhold til dette med det universelle, at det var viktigere å være kristen enn å, at det trumfet fargen. Men så sitter det altså da igjen dette med, altså man har en teologi og en kirkelære om at man blir hvit innvendig ved omvendelse, men samtidig så sitter jo de kulturelle forestillingene der med det svarte samtidig, og det er det som skaper den ambivalensen. Men det du nevnte med at han kunne ikke blitt postmester 100 år etterpå, for da er vi jo på 1800-tallet, hvor rasismen blir biologisk, og da gjelder det jo i forhold til jøder. Altså, jødene, det var jo en lang tradisjon med at jøder enten ble presset til eller valgte å konvertere for å kunne bli inkludert i samfunnet, i Tyskland for eksempel. Men det gjaldt ikke lenger da rase ble biologisk, slik at jødeforfølgelsene rammet jo også jøder som var konvertert til kristendommen, fordi at troen kunne ikke oppheve rasen. Nei. Og det er jo en veldig, veldig interessant endring, både i rasismens historie, men også i kirkens historie, fordi det fratar jo kristendommen en slags mulighet for å gjøre alt folk til mine disipler, eller hva? Ja, altså det betyr at kristendommen kunne ikke lenger beskytte mennesker. Nei. Altså at det som i kirken betød at mennesker var blitt fornyet, blitt nye mennesker ved dåpen og omvendelsen, det brydde staten seg ikke om. Slik at det er en farlig utvikling hvor altså da det biologiske trumfer alt annet. Men misjonen tok jo ikke slutt, og du skriver litt i boka di også om hvordan fortellinger og reisebrev og fremstillinger gjennom misjonærer også har bidratt til karikerte og stereotype fremstillinger av svarte. Ja, Marianne Gullestad skrev en bok om misjonsbilder. Hun studerte fotografier fra Kamerun som da misjonærene hadde tatt, og der ser vi jo disse skillene som kommer til uttrykk. Og
og misjonærene, de forkynte jo en hvit Kristus, slik at, at svarte afrikanere trodde at Jesus var hvit, mens det jo i alle kulturer har vært sånn at man har identifisert Jesus med sin egen kultur. Og det kan man jo se på kunsten nå, at i Afrika så er Jesus svart, selvfølgelig, og i Korea er han koreaner, og i Kina kinesisk. Nå beveger vi oss til Ulm og kirken og Black Lives Matter, som traff også europeiske, vesteuropeiske landene i hvert fall, på våren 2020. Også Norge hadde mange demonstrasjoner, og rasismedebatter fikk en ny giv. Det var rammen, skriver du, eller også sa du i stad, for at man i Ulm plutselig så på den tradisjonelle juleutstillingen sin med et nytt blikk. Og så har du et spørsmål i boka di. Du sier: hva var det ved dette kunstverket og den tiden det ble til i, som gjør at vi i dag kan kalle det rasistisk? Vi skal komme tilbake til de harde debattene rundt det, men jeg synes du har en veldig sånn fin gjengivning at det handler ikke bare om vårt blikk, det handler om den samtiden også. Har du lyst til å svare på ditt eget spørsmål? At da dette kom opp, og liksom spørsmålet var denne kunstneren Scheible, var han rasist? Og da kom alle kunsthistorikerne på banen og sa nei, det kan vi ikke stille spørsmål om, fordi at et kunstverk må forstås innenfor sin egen tid, slik at og han var ikke rasist. Og det var da jeg følte at her er kunsthistorikerne på, altså, det er en gal måte å se og liksom uskyldiggjøre noe, fordi at det var kunstnerens egen tid. Det gjør det jo på en måte umulig å stille, skal vi si, et moralsk spørsmål til det. Og det var derfor at jeg da begynte med å se, ok, han var preget av sin egen tid, men hva var det i den egne tiden som preget ham? Og da var det jo disse eksemplene som jeg viste, at dette var en tid hvor man ikke tenkte på dette som rasisme, fordi at man var selvfølgelig hvite, og så svarte var nødvendigvis mindreverdige, og ingen på det tidspunkt snakket om det som rasisme. Jeg skal justere bitte litt på det etterpå, men fordi det, altså, vi snakker 1910. Ja. Ja, 1910. Ja, så det er jo også rammen av folkemord i Namibia, som du var inne på, kolonitid, alle disse sånn. Men når vi lagde utstillingen her nede, så prøver vi å si noe om hvordan koloniale forestillinger preget populærfremstillinger i Norge, og også har resonans i samtiden. Og da fikk jeg øynene opp for også hvor mange kritiske røster det faktisk var, både i England, Danmark, Norge, fra slutten av 1800-tallet, og særlig på begynnelsen av 1900-tallet, som hadde vært i Afrika, og som var nordmenn som dro til Kongo, og kom tilbake og beskrev den hvite manns herjing, og liksom de svartes, liksom, og ja, altså en ganske antirasistisk stemme da, så det fantes det også i den, på den tiden. Ja, ja. Men stort sett så har du rett, det var et slags hegemonisk. Ja, og nettopp hvordan dette kom inn i dagliglivet, gjennom alle disse produktene. Jeg husker da jeg kom til USA som student på 70-tallet, så kjøpte vi sånn Aunt Jemimas pancake-mikse, som altså da selvfølgelig hadde en svart kvinne, og også alle disse her krydder. Den lille negergutten på disse. Det er jo en arv av den tiden. Og den arven er jo der, altså jeg har jo vokst opp med å lese barnebøker med afrikanske barn fremstilt med kjempestore lepper og kulrunde øyne og gjør bare dumme ting. Og heter bare tull og tøys og ditt og datt. Men i hvert fall så den resonansen fra en historisk tid. Men jeg synes den er interessant, den debatten du er inne på, at du sier at
Kunsthistorikerne sier vi kan ikke fjerne det, for de er historisk viktige. De var ikke rasistisk intendert, de var ikke rasistisk da. Så det er en grunn til at vi lar det stå. Men så sier du, jo, det var jo rasistisk da. De visste bare ikke helt om det, på en måte, sier du. Men mens jeg sier de visste egentlig litt om det. Men likevel så tenker du at i vår samtid så bør vi ta et ansvar og ikke videreføre de rasistiske motivene. Og det ligner jo på veldig mange andre debatter vi har hatt i lys av Black Lives Matter. Alt også før Black Lives Matter, skal Pippi Langstrømpe sin pappa hete Negerkonge, eller skal vi bytte ut det navnet? Hva med de statuene vi har av store menn som har frontet rasisme? Så du skriver deg inn i den debatten om hva vi gjør med historiske rester i vår tid. Kunne du si litt mer om det? For du støtter menighetsrådet med at den julekrybben skal bort fra kirka. Mens i debatten stort sett så var det folk som mente den har historisk verdi, den må bli. Ja, og dette har jo også noe med å gjøre. Hvem er det som ser dette? Og det er litt som den diskusjonen som vi hadde på begynnelsen av 2000-tallet om bruken av ordet neger i Norge. Fordi at der var det jo svært mange språkforskere som sa nei, neger er et helt nøytralt ord. Det er ikke noen onde intensjoner når vi bruker ordet neger. Mens de som selv var svarte og ble omfattet av bruken av ordet neger, de reagerte jo helt annerledes. Men dette er en arv av kolonitiden. Det finnes ikke noen, skal vi si, uskyldige intensjoner. Altså, hvem er det som skal bestemme hva et ord betyr? Er det de norskforskere og språkeksperter som sier «Nei, nordmenn har ikke onde intensjoner med å bruke ordet neger»? Eller er det de som opplever at det ordet vekker til live hele den negative historien som svarte har vært utsatt for? Og det er der jeg da mener at man må tenke på virkningene av ord og symboler og minnesmerker. Og da kommer du litt til en sånn konklusjon at det er også at disse historiske sporene av en tid hvor rasismen var veldig legitim, vi trenger ikke å kaste de, selv om de skal bort fra offentligheten, de kan få en ny kontekst. Og da skriver du litt om museumsrommet versus kirkerommet. Vil du utdype det litt? Ja, fordi at det var jo en av spørsmålene. Kunne man ikke sette opp en plakat ved siden av julekrybben og liksom forklare hvordan den var blitt slik? Men det avviste de, og jeg er enig i at dette kan man gjøre på et museum, fordi at på et museum kommer man jo for å bli opplyst. Og vil altså da gjerne lære noe om historien. Men i en kirke med en julekrybbe, som altså da folk har et positivt forhold til, identifiserer seg med, og man kommer for å betrakte enten en form for andakt eller respekt, eller for å tilbe. Og man kan da ikke samtidig tilbe og ta avstand fra. Slik at det er den identifikasjonen å se at dette er et religiøst rom. Og også mange av de som altså da mente at julekrybben med kongene måtte være der på grunn av deres religiøse opplevelse av julekrybben. De må altså da ta hensyn til at for noen er dette frastøtende. Og særlig svarte mennesker vil jo oppleve det, men jeg tror også veldig mange andre vil føle at dette er jo faktisk krenkende. Og da trekker du tråden over til begrepet hverdagsrasisme. For det gjorde også den menigheten i Holm. Vil du
si litt om det, liksom hvordan det spredte seg til en bredere... Ja, fordi at de forsøkte å si at det er ikke disse kongene som er det avgjørende, men det er hverdagsrasismen. Det er det som skjer på pleiehjem som menigheten driver, når pasienter ikke vil bli pleiet av svarte pleiere, for eksempel. Det er når ungdommer som spiller i fotballlag og er svarte, blir mobbet fordi de er svarte. Altså det var dette med å ta på alvor at kirken har et ansvar for et samfunn, og at dette var en del, men det forsvant, det klarte ikke å nå gjennom i den mediestormen som var. Nei, fordi at det er jo interessant å tenke at det er en sammenheng mellom dette liksom kunstobjektet som står der, og alle de andre erfaringene som kan gjøres på et pleiehjem, på et sykehjem, i en butikk. Og ta det, ja, se det i sammenheng, da. Det er noe som kanskje ikke har blitt gjort så ofte i... Eller den, ja, se den... Og det var jo litt av bakgrunnen for at jeg forsøkte å se hva er sammenhengen som kan forklare at denne figuren ble slik. Og da var jo for eksempel også hverdagsrasisme en del av det som gjorde at folk ikke reagerte. Ikke sant? Den julekrybben har vært fremst stilt opp i 30 år, og ingen hadde lagt merke til det før altså Black Lives Matter kom, og man fikk se med et svart blikk. Hvordan ser det da ut? Perspektivendringen, ja, som skulle til. Men jeg hadde også lyst til å spørre deg om, fordi at du beskriver, det var tydeligvis en veldig stor diskusjon da, i Tyskland, litt tilsvarende statudebatt-diskusjonene som også var i Norge. Men, og da beskriver du at en del stemmer, en ting var kunsthistorikerne som vil verne om historiske spor, men det andre var noen som ble veldig sånn sinte fordi hvis man tar bort den krybben, så truer man tysk tradisjon og min identitet. Du beskriver det som en slags sånn identitetsangst. Og det har jeg sett veldig mange ganger når jeg har vært i paneldebatter om antirasisme. For eksempel liksom, når man diskuterer om Pippi sin pappa skal hete Sydavskong i stedet for Negerkong, så er det akkurat som folk blir sånn, ja, men du fjerner barndomsminnet mitt. Det truer vår identitet, på en måte. I stedet for å skjønne at det er bare et lite element som skal endre seg, som om man tar en hel tradisjon, river grunnen ut av oss. Har du noe mer å tilføre rundt det? Jeg synes det var veldig interessant når du beskrev det i boka din, med at det er sånn identitetsangst som kom fram. Ja, fordi at det jeg stusset litt på var, hvorfor skjer dette i et så sekularisert samfunn som Tyskland? Yeah. Hvor altså da religion for de aller fleste ikke er noe viktig. Men allikevel så er dette noe som rører, slik at på en måte så lurer jeg litt på som teolog, har folk noen slags religiøse instinkter som de egentlig ikke er klar over er religiøse, men som blir vekket ved denne julekrybben. For det var liksom så påfallende at det ikke bare var noen indre kirkelig diskusjon. Slik at det er et spørsmål om folks identiteter som de ofte ikke er klar over. Og da er det jo litt spørsmål om kan de orke å bli utsatt for å få sin identitet kritisert? Og det oppfatter jeg jo som viktig. Det vil jo for eksempel også gjelde i flyktningedebatten, og alle som lager skiller mellom de og vi, hvor vi har skapt en identitet ved å adskille oss fra andre. Og spørsmålet jeg da vil reise er jo, er det mulig da å snu på den tankegangen og tenke om en identitet som inkluderer de andre og oss sammen med de andre? Det oppfatter jeg som en kulturell oppgave både for kirke, skole og stat for så vidt. Ja, så tenker jeg at vi skal liksom
nærme oss slutten på samtalen, og at du er jo en kirkens mann, det vet vi, men du er ganske hard mot kirken i epilogen av boka di. Du går igjennom, en ting er det historiske, men du ser på hvem er det som egentlig har deltatt i debattene etter Black Lives Matter, så finner du at liksom avisinnlegg eller bidrag da, eller ytringer fra kirken er liksom sånn en halv prosent eller noe sånt nå. Men hvorfor er du så opptatt av at kirken skal ha en stemme i akkurat denne type debatter? Ja, for dette gjelder jo virkelig menneskesynet, og dermed også samfunnssynet, og kirkens oppdrag. Ikke sant? Vi snakket om dette fra begynnelsen av hvor den svarte representerer det universelle. Og hvis vi tar utgangspunkt i det, så er det jo noe forpliktende for kirken å være universell på den måten at den omfatter alle mennesker og vil gi verdighet til alle mennesker. Og da var det at jeg ble veldig bekymret da jeg så, det var Fritt Ord som sponset en sånn undersøkelse av denne mediedebatten efter Black Lives Matter, og fant at de som engasjerte seg var veldig annerledes enn på vanlige debatter, hvor det er virkelig sånne mediepersoner og rikssynsere og sånt som vi kjenner til. Men det var alminnelige folk som hadde selv opplevet rasisme. Slik at jeg synes det var viktig at de stemmene kom frem. Og så var det altså da det bekymringsfulle var at 1% av disse innleggene ble identifisert som at kirken. Og da føler jeg at da har kirken forsømt seg i noe som den jo i sine dokumenter og målsettinger og sånt noe, sier er veldig viktig. Og det er jo da årsaken til at jeg foreslår at 6. januar, som er Hellige Tre Kongers dag, da bør kirken gjøre det til en dag mot rasisme. Men kan ikke du fort bare si, hva er det kirken gjør egentlig? Jeg har aldri fått med meg den dagen jeg er 6. januar. Er det noe, hva gjør man i kirken da, i utgangspunktet? den var nok viktigere i tradisjonen før, og i den ortodokse kirke, hvor det er selve julaften, fordi at det er fortellingen om de hellige tre konger som kommer frem den dagen. Og siden det da, de representerte hedningene, så har dette i veldig mange kirker blitt et uttrykk for hedningemisjonens dag, og derfor veldig viktig for misjonsorganisasjoner som har liksom brukt den dagen til å fremme norsk misjon. Og det var derfor at jeg synes det var viktig at hvis dette med at den svarte kongen skal representere det universelle, så må vi ta det på alvor, at det er ikke bare en religiøs følelse, men da må vi gjøre noe med det. Og det var derfor at jeg da foreslo at det skulle være en dag mot rasisme. For eksempel at norske menigheter, folkekirkemenigheter, kunne ha felles arrangementer, gudstjenester, med de mange immigrantmenighetene som finnes. Det kan du kanskje si kort om til publikum, fordi det er i Norge det er et stort aktivt liv i nettopp migrantmenigheter. Med, ja. Ikke sant? Det er ikke så mange som kjenner til det. Nei, for det er jo det samme som da nordmenn emigrerte til USA på 1800-tallet, så sprang de jo opp norske kirker. Ikke sant? De tok med seg kirkene sine. Det var jo noe av det viktigste for identiteten, språk og gudstjenesten. Og slik er det også for eksempel da i Oslo, veldig mange menigheter som er for eksempel nigerianere, pinsemenigheter. Altså de tar med seg sin egen kristendomsform, fordi at det er en viktig del av deres identitet og fellesskap i en fremmed verden. Og ofte så får de låne eller leie lokaler i kirker. Og noen kirker i Jordalen har vært veldig flinke på dette med å lage felles arrangementer og sånt noe. Og det er noe det jeg da ville foreslå var at dette gjorde man bevisst og markerte det
slik at, at det ble synlig i lokalmiljøet, at kirken virkelig ønsker å bidra på den måten til integrering av innvandrere. Mm. Jeg har et avslutningsspørsmål til Halvor, og så er det også mulighet for noen av dere å stille han et spørsmål knyttet til tematikken. Men i hvert fall, denne boken har veldig mange fine gjengivelser av kunst og altertavler. Men det helt siste bildet i boka, som er på sånn nest siste side eller siste side av boka, det er et fotografi, og det er et fotografi som mange vil kjenne igjen når jeg beskriver det, tror jeg. Det er en liten gutt som ligger druknet i bølgekanten etter flukt fra krigen i Syria. Det bildet ble ikonisk på kort tid. Og så tenker jeg, men hva har egentlig det bildet med en bok om julekrybber og rasistiske motiver å gjøre? Hvorfor har du sluttet boka di med det bildet, som bryter så veldig med de andre bildene? Ja, og det er jo nettopp derfor å vise oss at julekrybben er ikke bare et vakkert symbolsk bilde og en vakker religiøs følelse, men det er jo faktisk historien om tilbedelsen av Jesus barnet, anerkjennelsen av Jesus som, skal vi si, en frelseskikkelse for verden. Og dette bildet av lille Alan Kurdi, det viser noe om hvordan Jesus barnet i julekrybben er på en måte en representerer alle små barn. Og identifiserer seg med dem. Det vil være, skal vi si, den følelsen vi har når vi ser på et barn i en julekrybbe, at vi synes det er veldig vakkert, og at dette er noe felles for alle barn. En del menigheter i Italia og Spania særlig, de brukte jo en dukke av denne lille gutten og la i julekrybben, som representerte Jesus. Slik at skal kristendommen være universell, så må også da, skal vi si, forstå Jesusbarnet være universelt, at det er på en måte et bilde på alle barn, og den kjærligheten som Gud har gitt verden gjennom dette barnet. Det kommer til uttrykk gjennom alle barn, og derfor er dette bildet av den lille gutten som drukner, skal vi si, et hjerteskjærende bilde på alle de barn som går til grunne i krig og flukt. Og at det egentlig, det er litt sånn som Tolstoy, fortellingen om skomakeren som ventet på Jesus, og som, hvor det da det kom fremmede mennesker som plutselig så han, dette er jo Jesus. Og det er det, tror jeg, som gjorde at jeg ble veldig grepet av det bildet. Men også da, helt sånn tilbake til de tre kongene, så er det jo ikke, altså det, kritikken ligger jo på karikaturfremstillingen av at det er en svart konge, mens tradisjonen med å bevare, hva skal du si, et mangfoldig gruppe rundt Jesus, det er liksom det du ringer videre. Tusen takk, Halvor. Er det noen som har lyst til å komme med noen kommentar eller spørsmål? Sammenlignes i det hele tatt.
I 1920 har du et land som dypt såret i Første verdenskrig. Du har en framvoksende, ekstrem høyre bevegelse som snart slår over i en nazistisk bevegelse, som nettopp kjennetegnes ved rasebiologisk 1920-21. Du får en sivilisasjonspessimistisk grunnholdning, Untergang des Abendlandet, antidemokratisk, antisemittisk. Det å lage en statue av en konge med brede lepper og rasistiske uttrykk i 1920 er jo noe helt annet enn å gjøre det i høymiddelalderen. Ja, helt opplagt. Fordi at i høymiddelalderen så var jo fremstillingen ikke rasistisk i de kroppslige uttrykkene. Men det var en ambivalens ved at man på en måte kunne se spor av slavene og synet på slavene i dette. Men 20-tallet er jo en mye mer kompleks, og jeg prøvde å trekke opp hva er de ulike elementene av rasisme som møtes i denne skikkelsen. Ja. Så også fascinerende det poenget at en afroamerikaner kunne bli postmester på 1600-tallet, men ikke århundre etter, for da begynte den tenkningen omkring differensiering mellom rasene. Det er også et fascinerende element. Alexandra, kommenterer du det, eller? Ja. Jeg kan godt kommentere det liksom en gang til, fordi at det er jo det er liksom kjernen i rasistisk tenkning som oppstår på den tiden der, er at mennesket har en eller annen iboende negativ egenskap i kraft av sitt opphav, hvis opphavet da er knyttet til enten en bestemt religion eller en bestemt hudfarge eller geografisk område. Så den ideen om at man har liksom noe nærmest uforandelig i sin mentalitet og væremåte og intellekt, som igjen danner grunnlag for at man kan hierarkisere mennesker i forhold til hverandre, det er liksom det grunnleggende i rasismen. Mm. Og det får en sånn slags, det får uttrykk i form av læresetninger på denne tiden da, som gjør det vanskeligere å kunne skifte status. Sånn at du ble kjøpt og solgt som slave. Det var ikke noe romantikk rundt 14, 15, 1600-tallet, men du kunne faktisk bli fri og bevege deg rundt som en, ja, ikke hvit mann, men en mann av det kristne fellesskap da. Mm. Ja, slipp andre til. Det er mulig at jeg beveger meg utenfor området deres, men det du vel prøver å fortelle, det er dette med at det annerledes, det mørke, det var farlig, og det er blitt ilagt en del, altså mye synd, elendighet, det kan fordømmes. I denne sammenhengen her så har man trukket fram de mørkhudede. Men kirken har jo også vært med på å lage dette med ondskapen og sånn over til det å se annerledes ut. Da tenker jeg på alle de utallige altertavler og malerier av påskemåltidet. Der har du Judas fremstilt enormt mange ganger som nesten et dyr. Mange trekk som senere ble brukt overfor i jøde, med nese, lepper, alt dette. Altså dette med å akseptere at det å se ut på en spesiell måte representerer det syndige. Og du har trukket frem det mørkhudede nå, men i filmverdenen så har du for eksempel hatt det å bruke asiater som skurker, og andre grupperinger som skiller seg ut utseendemessig, som de
jeg får si mindreverdige, eller de elendige, eller de håpløse. Jeg tenker på spesielt dette med Judas, som i årevis har vært stygg. Og kirken har godtatt det, altså. Først er en bak der som vil svare. Vil du Nei, men dette kan jo Halvor svare på, men dette er jo faget vårt som teologer, og ikke godta det, og nettopp utøve den gode kritikken som du utøver nå. Men så er det jo spørsmålet, hva skal vi da gjøre? For nå har vi fått et case fra Ulm, så hvordan blir dette når vi overfører det på, for eksempel Maria fra Magdala, det er jo ganske provoserende, synes jeg. Hun er mye mer enn å være, hun er vakker og sikkert en del som har blitt forelsket jo, men nå er jo faktisk den første apostel, så er vel den viktigste. Så her har vi bare en kjempejobb å gjøre, men det er derfor teologi er det viktigste faget på universitetet. Takk. det er jo noe med at disse stereotypiene er jo en kulturell arv som også da kirken har tatt opp, og særlig bildet av jødene fra middelalderen og fremover. Fordi i en veldig kjent bilde, dobbeltbilde, både fra skulpturer og malerier i middelalderkirker, var jo dette med synagogen og kirken fremstilt som to kvinneskikkelser. Og hvor altså da synagogen, den jødiske, da så veldig tragisk ut, i motsetning til den kvinnen som skulle representere kirken. Slik at det er noe med den arven der som vi må kritisere, og så er det da spørsmålet, det er ikke så lett å fjerne som noen sånne julekrybbefigurer, ikke sant? Det er forholdsvis lett å fjerne, men altertavler og skulpturer er ikke lette å fjerne, men da tror jeg likevel at vi må altså bevisstgjøre folk på det, og si at dette er stereotypier og karikaturer som vi i dag ikke kan akseptere. Ja, det slo meg bare at dette med denne forverringen av synet på de andre mot slutten av 1800-tallet, at der har vi en interessant parallell i synet på samene i Norge. Altså Thomas von Westen og Lars Ville Stadius, de ville jo omvende samene, men de mente jo ikke at de var noe verre enn uomvendte svensker og nordmenn. Men så kom jo da denne såkalte vitenskapelige raselæren, hvor man bare fastslo at dette var en mindreverdig rase, og så begynte med disse vitenskapelige skallemålingene og alt, og denne hardhendte fornorskingspolitikken. Altså at det skjer noe der som vi kan kjenne igjen. Ja. Litt til da tilfelle, siden Halvor viste bildet av Kongolandsbyen i 1914 i Frognerparken, hvor man feiret 100-årsjubileet ved å se på de primitive andre da, og stilte ut hytter og 80 svarte mennesker som var fraktet til Norge for å liksom stå der og bli sett på. Da var det også en diskusjon om man skulle stille ut samer i stedet for, men da sa direktøren for den utstillingen at men vi kom fram til at vi kunne ikke stille dem ut sånn, for de er jo blitt norske statsborgere. Og det er jo et ganske godt eksempel på hvordan liksom innlemmelsen av noen i en nasjon hever en status og gjør dem mer menneskelig igjen da i 1914. Så, ja. Jeg har en fotnote til dere, for i boken til Adam Hotchkill om kong Leopolds raseregime og folkemord i Kongo fra 1890 til 1945, omkom 100 000 av mennesker i den belgiske kolonialadministrasjonen, som var hans eget personlige territorium. Der er det en historie som Hotchkill drøfter inngående om en svensk
en svenske som da forteller om det han opplevde i Kongo, drar hjem til Uppsala og skriver i avisene om det. Det er helt fascinerende. Et sjøgren, tror han heter. Altså veldig tidlig eksempel på det Alexandra nevnte. At det var folk som fra kristent hold protesterte mot dette veldig tidlig. Det ville vært å ta med i neste utgave en fremragende bok. Neste utgave. Ja, er det noen flere spørsmål da? Fordi hvis ikke, så avslutter vi, og jeg avslutter da med å minne om at dere må gå inn på nettsidene våre og se på hva som er søndagsforedragene våre fremover. Og også vil jeg si at dere er hjertelig velkommen til å besøke utstillingen Hverdagsrasisme, som har mange eksempler på karikerte fremstillinger, også fra norsk historie og fra norske kjøkkenhyller og skuffer og skap, på ja, rasistiske fremstillinger. Men tusen takk for at dere har fulgt med.